Vi skal ta for oss bluegrass comping. De fleste bluegrass låter de går i G-dur, D-dur og A-dur. Fordi disse tonartene ligger veldig godt på fele. Og heldigvis så ligger det veldig godt på gitar også. Det første vi skal prøve å få til er å spille på en G-dur-akkord. Og få til en sånn kvintbass som høres litt sånn ut. Og så skal vi legge etterslagene mellom de tonene. Så dette er 1, 3, 1, 3. Og så skal vi ha noe på 2 og 4. Det blir 1, 2. Nå som du har fått til grunnrytmen, tenkte jeg skulle vise deg hvordan dette fungerer i praksis. Her en akkordprogresjon som består av G-dur, C-dur og D-dur. Vanlig progresjon. Jeg skal spille den en gang til. Legg merke til at når jeg spiller på C-dur-akkorden, så spiller jeg ikke kvintbass, da spiller jeg bare to ganger på C, sånn her. Så går jeg tilbake igjen til G. Det samme gjør jeg på D-dur-akkorden. Det er mange variasjoner også når du skal spille bluegrass comp, som kan gjøre det litt mer livlig. Og jeg tenkte jeg skulle vise noen av disse. Da komponerer vi på en måte det å spille kompegitar og på en måte spille bass. Samme progresjonen en gang til. Jeg skal spille den progresjonen litt saktere. Legg merke til at i takten før jeg går til C-dur-akkorden, så spiller jeg på en måte en oppgang. Og på C-dur-akkorden nå, så gjorde jeg en variasjon som var sånn. Med en hammer-on på fjerde strengen, fra åpen D-streng til tonen E. Altså, det var sånn. Og når jeg spilte D-dur-akkorden, så spilte jeg tonen A, som leder ned til G-dur igjen. Og helt på slutt, så hadde jeg en sånn klassisk, vi kan kalle det sånn G-dur-løp, som finnes i nesten alle bluegrass-låter. Jeg tror det kommer fra Lester Flatt. Hvor man alltid spiller. Det begynner på åpen A-streng. Femte strengen. Så spiller vi en kromatisk oppgang som er 0, 1, 2. Altså A, B, H. Og så går vi opp på D-strengen, eller fjerde strengen. Og spiller så drar vi A igjen, for det er altså
Og så spiller vi åpen G-streng til slutt. Høres også sånn ut.